Men hvordan vil også staten ta for seg, og hvilke tanker har regjeringen om trafikksikkerhet og regionreformen? Og til å fortelle oss litt om hva regjeringens tanker rundt trafikksikkerhet er, så er vi så heldige å få statssekretær i Samferdselsdepartementet, Tommy Skjervold, hit i dag fra FrP. Gi han en kjempeapplaus! Tusen takk. Der hadde jeg lyd. Skal vi se, har jeg en peker? Takk skal du ha. Tusen takk. Det er veldig hyggelig å få komme hit. Jeg er buss for tog i dag, som jeg er noen ganger. Det vil si at det var statsråd Jon Georg Dale som skulle ha vært her. Han har en veldig god grunn til å ikke være her, for det må han ha når han ikke er på trafikksikkerhetskonferansen, og det er at han er hos kongen, fordi det er statsråd akkurat nå, og det er grunnen til at han ikke er her, og der har han også en del store saker som drosjereguleringer og postlov og så videre, som dere helt sikkert får høre gjennom mediebildet i dag, men i alle fall så vil jeg understreke det at han har en veldig god grunn for ikke å være her. Han skulle gjerne ha vært der og pratet selv og ikke overlatt det til meg, men jeg er i alle fall veldig glad for at jeg får muligheten til å være her. Dette er en utrolig viktig arena. En ting er å lytte på folk som prater fra scenen, en annen ting er det samspillet mellom de ulike aktørene i trafikksikkerhetsarbeidet, det at man møtes på tvers, at fylkene får prate sammen. Jeg så at Nilsen fra Kvinesdal er her til og med, og det, for meg så sier det litt at den arenaen hvor man samles og snakkes over en kaffekopp og deler erfaringer på hvordan man jobber med dette viktige temaet, det er ganske essensielt, og noe av det som kjennetegner egentlig norsk arbeid på trafikksikkerhetsfronten. Noe av det tøffeste jeg gjør hvert år er å delta på minnemarkeringer for trafikkoffere. Dette er på en måte, kall det baksiden av medaljen, ved at vi har god mobilitet og at folk ferdes mye i dette landet. Baksiden er at det er mange, fortsatt mange tragiske hendelser som gjør dette til et arbeid hvor det er utrolig viktig for regjeringen at vi fortsatt har høyt fokus på. Og det er jo da det er dere i denne salen som gjør det viktige arbeidet på denne fronten i hverdagen. Vi har en nullvisjon, den ligger fast. Den ligger til grunn for alt det arbeidet regjeringen gjør på trafikksikkerhetsarbeidet. Det er jo en visjon om at ikke det skal være hardt skadde og døde i trafikken. Den visjonen er det ingen politisk diskusjon rundt, selv om vi ikke når den, eller kanskje ikke noen tror at vi kommer til å nå den i denne regjeringsperioden og så videre, så er det en visjon som er viktig fordi den understreker veldig tydelig hvor vi skal hen, og hvor viktig det er at vi nærmer oss det målet som vi har satt oss. Hvis vi ser på utviklingen, så er den jo gledelig siden 70-tallet, ved at tallene går nedover. Vi skal alltid ta med oss en positiv utvikling. Det er mange land i Europa, og vi skal ikke reise så langt, hvor vi ser at utviklingen kanskje går i feil retning. Da har du en enda større utfordring enn det vi har. Så det er gledelig at dette her går i riktig retning. Samtidig så må vi hele tiden jobbe for at vi jobber mot en nullvisjon, og de tallene som står på foilen her nå, de er fortsatt ganske langt unna å nå det på drepte og på hardt skadde. Litt som jeg snakket om, nasjonale samarbeidsmodellen, hvordan dette her funker i Norge, det er jo det samarbeidet på tvers mellom offentlig sektor, mellom selskaper, næringsliv, gjennom aktører der ute, som for eksempel Trygg Trafikk er, som bidrar til å sørge for fokus og samhandling, det at man jobber sammen på tvers. At vi jobber sammen med de fysiske tiltakene som bidrar til å få ned ulykkene, men også det holdningsskapende arbeidet og det å få trafikantene til å agere i trafikken slik vi ønsker, slik at vi får ned sannsynligheten for at det skjer en ulykke med,
med et tragisk utfall. Og vi har en nasjonal tiltaksplan med veldig mange punkter, som også sier hvordan vi skal jobbe sammen, hvem som har ansvar, hvordan vi jobber sammen med å nå de målene vi har. Og det planen vi legger til grunn, og vi som politikere jobber med samferdselsfeltet og trafikksikkerhet som en særdeles viktig del av det politiske arbeidet. Og så er det mange som undrer seg i forhold til fylkene og overføring av ansvar og det at det blir flere veieiere, hvordan dette skal fungere og hvilke konsekvenser det skal ha for trafikksikkerhetsarbeidet. Det jeg tror er at jeg tror det kommer til å gå bra, det tror jeg, men det handler veldig mye om hvordan vi snakker sammen og hvordan man deler erfaringer og hvordan vi sørger for at man på tvers av de aktørene, om det er stat og de ulike regionene og for så vidt også de ulike statlige selskapene som jobber med vei, det at vi samhandler, det at vi deler erfaringer og finner best practice på hvordan vi gjør ting. Og det samarbeidet er, det er jo dere i salen som i fra sitter på alle de postene for å snakke sammen og dele de erfaringene, sørge for at vi faktisk gjør det som optimalt, og så vil vi alltid ha gode organisasjoner som minner oss på, om det er nasjonalt eller lokalt, hvilke løsninger vi har valgt, og hvilke konsekvenser det vi har for trafikksikkerhetsarbeidet fremover. Det er jeg veldig trygg på. Og så er jo da spørsmålet om nasjonale føringer i forbindelse med at fylkene, regionene tar over den delen av statens veivesen som jobber med fylkesveiene. Det vi vet er jo at det er høyere ulykkesrisiko på fylkesveiene. Det handler jo også om vedlikeholdet og hvordan de veiene er bygd ut. Vi begynner å få veldig mye bra motorvei i Norge av europaveier, firefelts motorveier som er tryggere, som gjør at at du unngår hendelser som er utfordrende for trafikksikkerheten. Men på fylkesveinettet så er det veldig mange veier, og det er mange kronglete veier, og det er veier som ikke har blitt gjort alt for mye med. Jeg kjører rundt i landet hver uke og ser på mange av disse veiene. Det er fylkesveier, og det er mindre riksveier som ikke har en tilfredsstillende kvalitet, som er utfordrende i trafikkbildet, fordi du aldri på en måte vet hva som er ut neste sving, fordi det er krappe svinger, og det er dårlig kurvatur, og det er en del tiltak og ting rundt veien også, som gjør at du ikke evner å få fullt fokus og oversikt over trafikkbildet. Vi jobber med da nasjonale føringer, på hvilke føringer vi mener bør ligge til grunn for fylkenes arbeid. Der har vi gitt et oppdrag til Vegdirektoratet som nå jobber med det. Da skal vi se på hvilke tiltak eller hvilke føringer som vi mener må ligge til grunn. Og så må vi vekte det også opp mot den friheten fylkene og regionene har til å bestemme over sin egen eiendom, bestemme over sine egne veier. Så det blir en avveining og en vekting vi foretar, og som nå Vegdirektoratet ser på for oss i denne omgang. Det viktigste for meg å si er at vi må fortsette det systematiske målrettet trafikksikkerhetsarbeidet, som det står her. Det at vi må ha trafikksikkerhet høyt på agenda. Slike konferanser som dere har her i dag, det bidrar til det. Å sette en agenda, snakke sammen og sørge for at man er bevisst på denne delen i en hverdag hvor veldig mange utfordringer er viktig. Det holdningsskapende arbeidet, det er noe av det viktigste vi alle kan gjøre ved enhver anledning, og det er jo sånn vi politikere bør være bevisst ved at vi snakker opp viktigheten av trafikksikkerhet når vi har muligheten, og prøver å få det frem på en måte når vi snakker om veldig mye annet og lignende. Og så har vi jo tiltak som vi har innført. Vi har innført prikker for mobiltelefonbruk. Det er jo en ting som er en uting i trafikken, og som tar vekk fokuset fra veien. Der har vi valgt en løsning ved at vi setter prikker på det, det vil si at du får noen sjanser til å endre adferden din, før du ikke får lov til å kjøre lenger. Men det er et tydelig signal om at det å sitte og fikle på mobiltelefonen, og det å ikke følge med på veien, det er noe vi ikke ønsker i trafikken, for det utgjør en risiko for
deg selv og for alle de andre medtrafikantene. Så trafikksikkerhet står høyt på dagsordenen vår. Det kommer det til, har det gjort, det kommer det til å gjøre fremover. Og så ønsker jeg dere en riktig god konferanse. Dette viktig for oss, og vi skal sørge for at vi jobber sammen, alle sammen i denne salen, inkludert oss i regjeringen, for å få enda bedre tider fremover på trafikksikkerhetsområdet. Takk skal dere ha. Tusen takk, Tommy. Du, jeg har et par spørsmål. Ja, ja. Nå hører du snakker. Du peker på en del ting som viktige med samarbeidsmodellen. Du peker på en del andre ting, men hva mener du det viktig, hvis du skal på en måte peke på det viktigste for å komme til den, det drømmemålet, nullvisjonen, fra regjeringens side? Hva det viktigste at dere tar tak i og formidler videre til regionene? Det viktigste at vi satser på trygg infrastruktur. Det mener jeg derfor det vanskelig å si, for det to ting. Det ene trygg infrastruktur, det at du minimerer skaden ved at veien såpass trygg til å kjøre på, at sjansen for at når først UL ute, at risikoen blir minst mulig. At regionen har like standarder og like veiinfrastruktur? Nei, det skal vi jo avklare, liksom, hvilke føringer vi legger på hvordan fylkene skal gjøre dette, og så er vi opptatt at fylkene skal ha friheten til å ta valg selv og ikke si akkurat hvordan de skal gjøre det. Nå får de ansvaret, og de får også friheten til å i hvilken grad, vil jo vente og se, i hvilken grad de får handlingsrom til å velge modell. Men det viktigste jo også at fylkene bevisst det ansvaret de har. Når de har ansvar for veiene, så har de også ansvar for trafikksikkerheten på de veiene. Og da i et samspill, alltid et samspill med oss, så tror jeg vi skal klare å løse det på en god måte. Så fylkene må i og for seg forstå alvor i det. Det kan du si det viktigste. Det at de forstår alvor at nå har de dette ansvaret, de har fått et ansvar, og det må de fører ta med seg. Ja. En del. Du representerer jo Fremskrittspartiet, ja. Veipartiet, Bilpartiet, Avgiftspartiet. Det mange ting. Avgiftspartiet. Det var kanskje verdt å si Avgiftspartiet. Men en parti som virkelig vil ha gode veier, da. Mm. Dette med fylkesveiene svært viktig for dere nå, at dette fungerer? Ja, åpenbart. Altså, kan jeg si fylkesveiene, når fylkene får ansvar, så har ikke jeg ansvar lenger fra Samferdselsdepartementet. Da vi på en måte, det noen andre som har ansvaret. Jeg har ikke ansvar for de veiene, men samtidig så det for brukerne, altså bilistene, om det og syklistene for den saks skyld, så jo de klinkende likegyldige til om det fylke eller jeg som eier den veien, men de opptatt av kvaliteten på den veien. Så jeg opptatt av kvalitet på både riksvei og fylkesvei. Vi må ha gode veier. Og så til slutt, ønsker dere å og bevilge mer penger til regionene for å få til dette her? Nå ikke jeg kommunalminister, så jeg skal ikke gå inn for det. Nei, men er det sånn, dette noe dere kommer til å kjempe for? Ja, det jo litt sånn fra Fremskrittspartiet side, så kjemper vi alltid for mer penger til vei, enten det fylkesvei eller riksvei. Og vi har jo fått igjennom et samferdselsbudsjett som har økt med 75%, vi får noe til. Og bevilgningen til fylkesvei har også økt. Men det klart, ja, for oss det viktig at fylkene i stand til å ta vare på veiene sine, og så handler det også litt om prioritering internt i fylkene, på hvordan de vil bruke sine penger. Der legger jo vi minimalt med føringer på hva de skal bruke penger på. Ikke sant. Du skal få med deg en paraply med refleks. Veldig bra. Veldig bra. Det trygg. Ja, da du helt trygg. Tommy Skjervold, takk for at du var med oss. Takk.